Far, far. Hallo YouTube, mitt navn Barfar, og i dag skal vi spille litt Mixed Arcade på Mindplex. Vi joiner den. Det gjør vi ikke, da joiner vi den. Her skal vi spille Micro Battle. Some weird reason, så der ja, 60 seconds. Thunder, fuck you. Archer, Worker, or Fighter. Archer, Worker, or Fighter. Hva høres fancy ut? Han har et steinsverd. Han har den. Jeg tar Archer. Archer. Bueskytter Pro. Jeg er ikke god med bue, men jeg kan være brukende. Og jeg vet ikke hva vi skal spille engang, men vi spiller i hvert fall Micro Battle. Hva det er for noe? Jeg har ikke peiling. Det må, er det noe nytt game eller noe, tror jeg? I så fall så spiller vi Microball. Og jeg aner ikke hva det er. Bow, gult team. Ok. Han er worker. Jeg har én pil. Mer jeg har. Lag. Åh, nesten. Det her vet jeg hva for noe. Det hørtes ikke, så ikke veldig bra ut. Det var en tweet. Skal vi se, vi bare spekke litt match her mens vi venter. Jeg var på gul team, jeg, så vi må stalke gul team da. Oi. Oi. Hei, Mr. Gul. Mr. Gul, se over deg. Bra jobba. What? Døde i hvert fall. Okay, så er det ingen gul igjen, tror jeg. Det er to rød og en grønn. Det er de to grønne. Aha, lol. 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 Hey, Red won the game. GG. Vent, det står No Silence der. Yes! Do you stand your part? Hva er det som spiller nå? Super Spleef, Forgotten Temple, and We're Waiting for Players. Ok, det skjedde noe på telefonen min. Skal vi sjekke det, men jeg venter på at den skal starte. Jeg kan fortsatt snakke da, så klart. Super Paintball. Nei, Super Spleef er der. Stemmer det? Å, herregud. Å, kom igjen da. Jeg drepte meg selvfølgelig ut på det her også. Jeg er jo ikke god på minigames. Så hvorfor spiller jeg minigames? Åh, det her er ikke det beste stedet å være. Nå er jeg en fjerdedel igjen. GTA downloading. Hvor mange er det en? Fire. Ingen som har vært på nederste laget. Hvis man ødelegger den der. Og steller seg der, så er egentlig det beste, for da er det tre blokker unna det.
Oi, GG. Prikk, prikk. GG. Ok, vi tar en minigame. Jeg skal sjekke hvor lenge det går da. 12 minutter. Ja, vi tar en minigame. Oh, yes, Dragon Escape på Pirate Bay. Whoop, whoop. Det er en hero, den heter Delta X-820. Vi har to Ultra, K-946 og Vanya Miner. Delta X-1820 and K-946 and Vanya Miner. Og vi starter allerede. Bit 3, 2, 1, boom! Det var litt tidligere. 5, 4, 3, 2, boom! Dragon Escape. Ok. Hei, Drage. Kom igjen da, kom igjen da. La du gjøre en bra runde nå. Når jeg faktisk skal filme Dragon Escape, så går det ikke bra. Det kan jo gå bra nå for det. Ok, hittil så går det greit. Kødd da. Da må man stoppe, for man blir skadet. Ja, jeg gir opp. Ikke på YouTube, men jeg gir opp minigames. Ha det bra, og like og subscribe da, selvfølgelig. Vanya Miner won the game, ja. Ja, ja, ja.